Jeg skal nå opp til Olsvik barnehage og levere Norges fineste pakke. Martin, da, som har nominert sin egen barnehage, har sin siste dag der i dag. Hei sann! Og dere er den heldige vinner av Norges fineste pakke. Såpass? Ja, det er en liten gutt hos dere som heter Martin, som har nominert dere. Nei! Ja. Fantastisk! Ja, dette har jo vært en kjempespennende dag med å få en kjempepakke på døren. Det var da en bålpanne, og det er helt supert for oss. Vi drar masse på tur med barnehagen, og vi lager masse mat ute. Men en så flott og stor bålpanne, det hadde vi ikke. Vi har fått Norges fineste pakke!